Nå er vi på vei inn til Aker Brygge, og her skal vi snakke litt med båtfolket for å høre om de er forberedt til sesongen og har sjekket vesten sin. Det er alltid noen som blir litt overrasket når vi forteller dem at den vesten de har må faktisk kontrolleres minimum en gang i året. Har du vester ombord? Ja, det har vi. Jeg personlig har ikke sjekket dem. Jeg vet at de ble kjøpt nye i fjor. Ta pappabåten ut iblant, så jeg antar egentlig han har sjekket dem. Men vet du hvordan du sjekker dem også? Jeg har lært det, men det er ikke noe jeg kan huske akkurat nå, nei. Sjekk alltid at vesten din er hel. At den ikke har fått noen skader på glidelås. At alle remmer og bånd sitter som det skal, og at den er ren og pen. Vet du hvordan du kontrollerer at vesten er intakt? Steg nummer to er å sjekke gasspatronen. På den så står det at den skal veie 33 gram. Det kan du veie på vekten din, og gjør den det, så er alt i orden. Her er det veldig enkelt å sjekke, for her ser du det står en dato, utløpsdato. Ja. Du har vest i tre år til. Steg nummer tre er å sjekke utløsemekanismen. Den sitter nederst i vesten. På denne utløsemekanismen så står det en dato når den må skiftes. Den er det viktig at du sjekker før du legger ut på tur. For den er vel snart 3 år gammel, og jeg vet at egentlig så skal du bytte den her. Når jeg skrur inn nå, så skal den bli grønn. Den er rød, den er ikke det. Og der står det at den må skiftes innen 2019. Ja, så innen i år da. Så den holder veldig fint i år. Ja. Så det betyr at her er alt i orden. Ja. Så den skal være trygg og fin i sommer. Der. Ja, riktig. Har du en dato? Ja! Den er god. Der ser du det står 2020. Ja. Så dette er good to go. Ja, fantastisk. Akkurat for meg så ser den rød ut nederst, og den ser rød ut øverst. Jeg har ikke skiftet den på 5 år. Nei, da er det på tide å skifte den, definitivt. Den, når den her kommer i kontakt med vann, så trenger vannet inn gjennom de åpningene her. Perforerer seg inn i en salttablett, som gjør at den utløser en mekanisme som igjen utløser patronen. Og dermed blåser den seg opp. Jeg flyter fint, og vesten virker. Det er friskt. Det er sånn 17. mai-temperatur.